Jeg ser ofte på låseskjermen til folk at man har bilder av en blå planet, man har bilder av barn, dyr, flotte landskap. Det som jeg anbefaler å gjøre, det er å gå inn på telefonen, endre den bakgrunnen til noe som er litt mer nyttig, gå inn på innstillinger, bla deg ned og gå inn på bakgrunn, velg en bakgrunn. Det jeg har gjort, jeg har lagt en ferdig bakgrunn som ser sånn ut. Her har jeg navn, telefonnummer, mailadresse, min adresse og min Twitter-konto. Og ved å sette det som låseskjerm, altså bruk på låsskjerm, det er gjort. Vi låser telefonen. Da ser låseskjermen min sånn ut. Og da er det plutselig blitt mye enklere for andre som finner min telefon og kunne returnere den tilbake til meg. Enkelt og greit.